Her finner du løsningene på oppgaven om grunnleggende kjemi. Oppgaveteksten finner du under vedlegg på toppen av presentasjonen. Oppgave 1 handler om atomet. Atomet er den minste byggesteinen i alle grunnstoffer. I dag er det oppdaget 118 grunnstoffer, og 98 av dem finner man i naturen. Atomene er bygd opp av mindre deler, som kalles elementærpartikler. Det er særlig tre man tenker på her. Protonet, som er stort og tungt og positivt, finnes i atomkjernen. Det gjør også nøytronet, som er nøytralt og veier omtrent det samme som protonet. Elektronet, dem kan det være ganske mange av, surrer rundt i bestemte skall, langt borte fra atomkjernen. Det er mye lettere og beveger seg veldig, veldig raskt. Protoner og nøytroner kan brytes ned i mindre deler, som blir kalt for kvarker. Atomene er svært små. Det er rundt en milliard av dem på en millimeter, og det meste av massen i atomet er samlet i atomkjernen. Protoner og nøytroner er hver for seg om lag 2000 ganger tyngre enn elektroner. I nøytrale atomer er antall protoner lik antall elektroner. I ioner er det ikke like mange elektroner som protoner. Det kan enten være flere elektroner eller færre elektroner enn protoner. Isotoper av et grunnstoff har atomkjerner som er forskjellige, fordi antall nøytroner kan variere. Så på den måten kan man si at atomene, selv om de er de minste byggestenene i grunnstoffene, ikke alltid er likedan. Oppgave 2 handler om grunnstoffbladet. Grunnstoffbladet er en liten firkant i periodesystemet som viser informasjon om hvert grunnstoff. Vanligvis finner vi denne informasjonen på grunnstoffbladet. Vi finner et lite tall oppe til venstre som kalles for atomnummeret. Det forteller hvor mange protoner som er i kjernen til atomet. Under det finner vi vanligvis symbolet som består av 1-3 bokstaver, og hvis det er flere bokstaver vil alltid den første bokstaven være stor. Det er for å skille forskjellige grunnstoffsymboler fra hverandre i kjemiske formler. Under symbolet står navnet til grunnstoffet. Så følger atommassen, som er et tall som er omtrent lik summen av protonene og nøytronene. Altså hvis du tar antall nøytroner pluss antall protoner, så vil du finne dette tallet. Vi kan finne ut hvordan atomene er bygd opp ved å se på informasjonen på grunnstoffbladet. Atomnummeret forteller hvor mange protoner det er i kjernen. Hvis atomet er nøytralt, så vil antall elektroner være lik antall protoner. Vi kan finne ut omtrent hvor mange nøytroner som er i atomet til et grunnstoff ved å runde av atommassen, altså det nederste tallet, til et helt tall, og så trekke atomnummeret fra det tallet vi får. Her ser vi et eksempel på hvordan det er gjort med natrium. Natrium har atomnummer 11, og derfor har det 11 protoner. Hvis atomet er nøytralt, så vil det være like mange elektroner som protoner. Så antall elektroner er da 11. Antall nøytroner kommer frem ved at vi runder av atommassen, som her oppe viser 22,99, det er jo omtrent 23. Det er atommassen minus atomnummeret, 23 minus 11 og får 12. På den måten kan vi regne ut hvor mange elementærpartikler som er i atomet. I natrium vil det da vanligvis være 11 protoner, 11 elektroner og 12 nøytroner. Og det har vi tegnet her nede med en Bohr-modell for atomet. Inne i kjernen er det 11 røde plusser. Det er protonene. Der er det også 12 hvite rundinger som står for nøytronene. Elektronene er ordnet i skall, sånn til sammen så er det like mange elektroner som protoner, altså 11. Her er da en enkel oversikt over den modellen for atomet vi kommer til å bruke i naturfag i ungdomsskolen. Stort sett er det også den som blir brukt på videregående skole.
Det finnes, altså alle atomer er bygd opp av de tre elementærpartiklene, proton, neutron, elektron. Proton er positivt, stort, tungt. Symbol P pluss finnes inne i atomkjernen. Neutron er stort, tungt, ingen ladning, altså ikke hverken pluss eller minus. Finnes i kjernen, og elektron er lite, raskt, surrer rundt omkring i full fart, symbol E minus. Neutron er da symbol N0, 0 står for ingen ladning. Her nede ser du da en veldig forenklet tegning av et atom. Og i det her atomet så har du da en kjerne midt inne i atomet. Og i den kjernen så kan det være protoner pluss og neutroner som ikke har noen ladning, altså null. Langt utenfor atomkjernen da, så surrer det et enskilt elektron. Med andre atomer så kan det jo være massevis av elektroner, ikke bare ett, men her er det en veldig enkel tegning. Og det elektronet går i veldig stor fart rundt her, det er mye, mye mindre enn atomkjernen. Så det meste av atom er tomrom. I oppgave 3 skulle vi ut fra symbolene finne frem grunnstoffblad og beregne hvor mange elementærpartikler vi hadde av hvert slag i atomene. Det første grunnstoffbladet vi skulle finne var det for He. He er helium, det har atom nummer 2 og atommasse 4. Antall protoner vil være 2, fordi det er det samme som atomnummeret. Antall elektroner er 2 hvis atomet er nøytralt. Antall nøytroner finner vi ved å ta atommassen minus atomnummeret, 4 minus 2 og får 2. Her borte er det tegnet en modell av heliumatomet. Neste symbolet var N. N står for nitrogen. Det har atomnummer 7 og atommasse 14,0. Vi regner ut antall elementærpartikler på denne måten. Antall protoner er det samme som atomnummeret, altså 7. Antall elektroner i et nøytralt atom vil også være 7. Antall neutroner blir 14 minus 7, som er 7. Og vi har tegnet en modell av nitrogenatomet her borte. Neste oppgave var C, og C står for karbon. Atomnummeret er 6, atommassen er 12,0. Antall protoner er 6, antall elektroner er 6, antall neutroner er 12 minus 6, som blir 6. Her borte er en modell av karbonatomet. Så kom Ca, og Ca er symbolet til kalsium. Atomnummeret er 20, atommassen er 40,0. Antall protoner er 20, antall elektroner er 20, og antall neutroner er 40 minus 20, som blir 20. Og her er da en modell av kalsiumatomet. Deretter fulgte Cl, og Cl er symbolet til klor. Atomnummeret er 17, atommassen er 35,45. Antall protoner er 17, antall elektroner er 17, antall neutroner er 35 minus 17, som er lik 18. Her borte ser du en modell av kloratomet. I oppgave 4 skulle vi forklare på oppgave A hva et nøytralt atom er. I et nøytralt atom så er antall elektroner lik antall protoner. Her bruker vi nitrogen som eksempel. I nøytralt nitrogen N er antall elektroner 7 fordi antall protoner er 7. Her ser vi en modell av nitrogenatomet. Det er 7 protoner plusset i kjernen,
7 neutroner i kjernen, 2 elektroner i første skall og 5 elektroner i andre skall. Tilsammen 7 elektroner. Siden antall protoner er like antall elektroner, er dette et nøytralt atom. Det har ikke overskudd av minus og heller ikke overskudd av pluss. Oppgave 4b skulle forklare hva ioner er. Et ion er jo et atom der antall elektroner ikke er like antall protoner. Og hvis vi har for mange elektroner, blir ionet negativt, fordi det er for mye minus. Hvis det er for få elektroner, så blir ionet positivt, fordi vi har for lite minus. Vi har to eksempler med her. Cl- er et negativt ion med 18 elektroner og 17 protoner, fordi klor har atom nummer 17. Og her ser vi da det ionet, Cl-ionet. Her er det 17 protoner pluss i kjernen, men 18 elektroner i elektronskallen. Det andre eksempelet er Be2+, som er et positivt ion. Her er det 4 protoner i kjernen fordi beryllium har atom nummer 4, men det er kun 2 elektroner i elektronskallen i Be2+, fordi det skal være 2 elektroner mindre enn det er protoner i kjernen. Og modellen av Be2+-ionet ser sånn ut. Her er det 4 pluss i kjernen, 4 protoner, men kun 2 elektroner i elektronskallen. Det er da modellen til Be2+. I oppgave 4c skulle vi forklare hva isotopa er. En isotop, eller et isotop av et atom. Der har vi et bestemt antall neutroner i kjernen. I en annen isotop vil antall neutroner være forskjellig fra den vi har til å begynne med her. Så isotoper er da ulike utgaver av atomer for ett og samme grunnstoff, der kjernene er forskjellige fordi antall neutroner er forskjellig. Og til høyre ser du kjernen til to forskjellige karbonisotoper, C14 og C12. Det vi kan legge merke til er skrivemåten for isotopene. Hvis vi først ser på karbon 12 her, så står det et 12-tall oppe til venstre og et 6-tall nede til venstre for symbolet. Det betyr at det er 12 partikler i kjernen. Summen av antall neutroner og protoner skal da være 12. Og 6-tallet står for at vi har 6 protoner. Og når vi ser på atomkjernen som er tegnet over symbolet og teller antall protoner, så får vi 6 stykker der. Og hvis vi teller antall neutroner, de hvite, så har vi også 6 av dem. Den andre isotopen av karbon som vi tatt med i dette eksempelet, karbon 14. Her står det 14 oppe til venstre og 6 nede til venstre for symbolet til karbon. Karbon har jo alltid 6 protoner, 6 pluss, og summen av antall protoner og neutroner skal bli 14. Så da må det altså være 8 neutroner i denne atomkjernen. Og dette er da to forskjellige isotoper av karbon. Den ene kalles for karbon 12, og den andre kalles for karbon 14. Oppsummert så skrives det altså isotoper på denne måten. Øverst til venstre står massetallet, summen av protonene og neutronene, og nederst til venstre står atomnummeret, som er antall protoner. Noen gang skriver man ikke atomnummeret der nede, så da vil det bare stå et 12-tall oppe til venstre og symbolet C. I oppgave 5 skulle vi forklare hva det periodiske systemet er. Ja, det periodiske systemet er jo en tabell som viser en oversikt over alle grunnstoffene vi kjenner til. De er stilt opp i et bestemt system. Det periodesystemet vi bruker i dag består av 18 grupper.
og 7 perioder. Det er russeren Dmitrij Mendelejev som regnes som oppdageren og den som laget periodesystemet. I periodesystemet er alle grunnstoffene stilt opp i system. Grunnstoffene er da stilt i hver sin lille firkant som kalles for et grunnstoffblad. Her er oppfinneren oppdageren av periodesystemet, Dmitrij Mendelejev, som jobbet for det meste i St. Petersburg, siste halvdel av 1800-tallet. Her oppe ser du en liten utgave av periodesystemet, der atomene, grunnstoffene, er stilt opp i system. Her ser vi da det moderne periodesystemet, sånn som det ser ut for få år siden. Det nye som er gjort her, har skjedd her nede. Det kommer til to nye grunnstoffer etter at dette periodesystemet ble lagt ut. Periodesystemet består av 118 grunnstoffer som er ordnet i en tabell. Sånn at det skal være enkelt å få oversikt over grunnstoffene ved å se på periodesystemet. Det første man kan se på er at det finnes et skille mellom metaller og ikke-metaller. Det skillet går til høyre i periodesystemet, markeres med et rapp som har tjukk strek her. Metallene vil da befinne seg nede og til venstre for denne trappen. Ikke-metallene vil man finne oppe til høyre for trappen. I tillegg til de stoffene som står her, er også hydrogen et ikke-metall. Mens alle de andre stoffene her er metaller. En del stoffer er en mellomting mellom metaller og ikke-metaller. De kalles da for halvmetaller. De finner du inn i denne ruta her. Blant dem så er det spesielt silisium og germanium, atom nummer 14 og 32, som har typiske egenskaper som både er metallisk og ikke-metallisk. Ellers er det å si at de fleste grunnstoffer i naturen finner dem i fast form. Og det er det som er markert med den gule fargen i periodesystemet. En del stoffer er gasser. Det gjelder jo edelgassene som står helt til høyre. Hydrogen. Og en del grunnstoffer som står rett til venstre for edelgassene. Nitrogen, oksygen, fluor og klor. To grunnstoffer er væsker. Det ene er et metall, som du finner her nede. Kvikksølv. Og det andre er et ikke-metall, som man finner her borte. Og det kalles for brom. Periodesystemet består av i alt 18 grupper i dag, og vi finner 7 perioder i periodesystemet. Oppgave 6 handler om metaller og ikke-metaller. I særlig norske periodesystemer setter man ofte opp en trapp til høyre i periodesystemet, for å vise skille mellom metaller og ikke-metaller. Den ser akkurat ut som en trapp, og den går på skrå nedover mot høyre. Dette skille mellom metaller og ikke-metaller er i periodesystemet. Metallene vil da befinne seg nede og til venstre for trappa, og ikke-metallene vil befinne seg oppe og til høyre for trappa. Så i periodesystemet er det suverent flest metaller og ganske få ikke-metaller.
Det finnes også en liten gruppe av stoffer som kalles for halvmetaller, og blant halvmetallene er de mest kjente silisium og germanium. I oppgave 7 skulle vi se nærmere på tre grupper i periodesystemet, og vi ser på de tre som er tatt opp i boka, som også er de gruppene som vanligvis blir tatt opp hvis man skal velge tre. Den første av disse gruppene er edelgassene. Edelgassene er jo de grunnstoffene som befinner seg i den gruppa som er lengst til høyre i periodesystemet, i gruppe 18. Dette er gasser som ikke reagerer med andre stoffer. Ytterskallene til disse atomene er full. Helium har to elektroner i ytterskallet, og resten av disse, neon, argon, krypton, xenon og radon, har åtte. De mest kjente edelgassene er helium, neon og argon. Andre grunnstoffer som ikke har fullt ytterskall prøver å få edelgassstruktur ved å gi fra seg eller dele på elektroner eller å ta til seg elektroner. På den måten kan jeg få samme ytterskall som edelgassene. Ok, edelgassene har jo fått navnet sitt på grunn av at de ikke reagerer med andre stoff, og fordi de er gasser. Edelgassene er de grunnstoffene som står lengst til høyre i periodesystemet: helium, neon, argon, krypton, xenon og radon. Helium har to elektroner i ytterskallet, de andre edelgassene har åtte. Og alle de her edelgassene har da et fullt ytterskall. De har edelgassstruktur. Og det her er noe andre grunnstoffer streber etter å få. Og det kan de få til ved å inngå i kjemiske reaksjoner. Edelgassene derimot inngår ikke i kjemiske reaksjoner. De består av molekyler som består da bare av ett atom. De vil ikke engang reagere med seg selv. Blant de mest kjente edelgassene finner vi neon, argon og helium. Vi så tidligere på både neon og helium. Neon brukes i lysreklame, farge og lys. Helium brukes i heliumballonger som man flyr med, eller i små heliumballonger som man puster inn for å få heliumstemme. En annen viktig anvendelse av helium er at man blander det med oksygen i oksygenflasker når man dykker, for å unngå dykkesyke. Man går også å få bobler i blodet når man stiger opp under høyt trykk. En annen viktig bruk av edelgasser er argon i lyspærer. Det er både brukt i de gamle lyspærene og i de nye lyspærene i blanding med andre edelgasser. Edelgassene blir utvinnet av olje, og det finnes svært lite av edelgasser i luft. Så for de andre grunnstoffene så er edelgassene viktige på den måten at de andre grunnstoffene prøver å få akkurat samme elektronoppbygging av ytterskallet sitt som edelgassene får. Den neste gruppa vi skal se på er halogenene. De står i gruppe 17, rett til høyre for edelgassene. Halogenene blir kalt for saltdannere. Det navnet har de fått fordi hvis de kobler seg sammen med metaller, så vil det bli dannet salte. Halogenene består av to gasser, fluor og klor, ei væske, brom, og to faste stoffer, jod og astat. Det som er felles for halogenene er at de kun mangler ett elektron for å få fullt ytterskall. Så de gjør det de kan for å få fatt i det ene elektronet. Så de prøver å suge til seg elektroner fra andre grunnstoffer. De mest kjente halogenene er fluor og klor.
Felles for halogenene at de reagerer lett med andre stoffer, de giftige, og de lukter ganske sterkt. Ok, da vi over på halogenene. Halogenene den gruppa med grunnstoffer som står rett ved siden av edelgassene, til venstre for dem. Alle de her stoffene, de her atomene, har 7 elektroner i ytterskalle, og derfor reagerer de veldig lett med andre stoffer ved å ta til seg et elektron. Når de har fått tatt til seg det elektronet, så får de edelgassstruktur. Så halogenene ute etter å ta elektroner fra andre stoffer i kjemiske reaksjoner. Halogenene kan deles i tre. De to øverste er gasser, fluor og klor. Midterste væske, brom. De to nederste faste stoffer, jod og astat. Halogener reagerer lett med metaller og lager salter, og det er derfor de har fått navnet sitt. Halogen betyr saltdanner. Et veldig kjent eksempel på at et halogen slår seg sammen med et metall og lager et salt, det er jo natriumklorid. I natriumklorid så slår klor og natrium seg sammen med ionebindinger og lager en krystall, og vi får vanlig borsalt. I gassform så er halogenene fargerik, men de har en stikkende og ubehagelig lukt, og er veldig giftig. Halogenene avgir mye lys når de brenner, og dette blir brukt til lyskastere. Veldig populært i biler, men også større lyskastere blir lagd, med et veldig kraftig lys. Og det som blir brukt i lyskastere er vanligvis jod. Klor blir koblet sammen med hydrokarboner, så klor og karbon og hydrogen, for å lage hardplast. Og hardplast har ofte forkortelsen PVC, polyvinylklorid. Vi ser her en anvendelse av hardplast, forskjellige rør og koblinger som brukes av rørleggere. Ellers er jo hardplast brukt i de aller fleste områder. Kanskje mest kjent er takrenner. Halogenene er en gruppe stoffer som lett reagerer med andre stoffer. Og når de reagerer, så tar de til seg et elektron og får edelgassstruktur. Ja, den siste av de tre gruppene vi skal se på er alkalimetallene. De står helt til venstre i periodesystemet i gruppe 1. Alkalimetallene er det man kan kalle for ekstreme metaller. De reagerer voldsomt med vann og må oppbevares nedsenka i olje. I reaksjon med vann så gjør de vannet sterkt basisk. Et annet ord for basisk er alkalisk, og det er nettopp derfor alkalimetallene har fått sitt navn. Når man har dem i vann, så gjør de vannet basisk, alkalisk. Alkalimetallene dannes salter med ikke-metaller. For eksempel slår natrium seg sammen med klor og lager natriumklorid, vanlig borsalt. Grunnen til at alkalimetallene reagerer så veldig lett med andre stoffer, er at de trenger å gi fra seg bare ett elektron for å få edelgassstruktur, altså for at de skal få et fullt ytterskall. Og det kan de gjøre på en ganske voldsom måte. Desto lenger ned du kommer i gruppa her, desto mer voldsomt reagerer de her grunnstoffene med vann. Så da, alkalimetallene. De finnes helt til venstre i periodesystemet under hydrogen. Og det er de metallene som er i den gruppa. Lithium, natrium, kalium, rubidium, cesium og francium. De har kun ett elektron i ytterskallet og reagerer derfor veldig lett med andre stoffer ved å gi fra seg et elektron. Man må kunne regne dem som ekstreme metaller. Til forskjell fra andre metaller, så er alkalimetallene ganske myk. Det går an å trykke dem sammen, bare med håndmakt. Og man kan skjære i dem med en kniv. Det trenger ikke å være spesielt skarp. Her ser man at man kutter opp natrium, og natriumoverflata er da matt, mens når du skjærer med kniven, så ser du at den blir metallisk,
men på ganske kort tid igjen så legde det seg et belegg oppå den overflata sånn at den ble matt igjen. En annen egenskap ved de her metallene at de reagerer veldig lett med vann og med luft. Hvis de blir liggende i luft så blir de borte. Og hvis de reagerer med vann så kan eksplosive ting skje. Her det verste av alkalimetallene, det øverste, litium, reagerer med vann og man får en skikkelig eksplosjon. Bare en liten bit litium oppe i vannet gjør at man må kjøre på seg vernebrillene og komme seg et stykke unna. Det finnes ikke rene alkalimetaller i naturen, men man kan finne mye av dem i kjemiske forbindelser, spesielt i salter. Og det vet man jo at natriumklorid er et salt som er veldig kjent. Hydrogen som står over alkalimetallene er ikke selv et alkalimetall, selv om det også har et elektron i ytterskallet. Hydrogen er en mellomting fordi det står i samme gruppe som helium og bare skal ha to elektroner i ytterskallet for at det skal bli fullt. Derfor så ligner ikke hydrogen på alkalimetallene. Litium brukes også i moderne batterier med høy kapasitet og lang levetid, men dessverre også ganske høy pris. Så alkalimetallene er en gruppe av metaller som er ekstreme metaller, bare trenger å gi fra seg ett elektron for å få oppfylt 8-regelen eller 2-regelen for litium. Og de reagerer veldig lett både med luft og med vann og med andre stoffer. Man finner ikke dem i særlig grad i naturen. Oppgave 8 handler om 8-regelen. 8-regelen sier at alle grunnstoffer er ute etter å få 8 elektroner i sitt ytterste skall. Det kan de få ved å dele på elektroner, ved å gi elektroner fra seg, eller å trekke elektroner til seg. Det er da grunnregelen som gjelder for alle atomer. Men det er noen atomer som er ute etter å få 2 elektroner i ytterskallet. For da vil ytterskallet deres bli fylt. Det kan du se mer om på neste lysbilde. 8-regelen er egentlig en forenkling. Man kaller det for 8-regelen fordi den som regel gjelder, men den gjelder altså ikke alltid. Det 8-regelen egentlig skal si, er at atomene er ute etter å fylle sitt ytterste skall med elektroner. Men det er ikke alle atomer som trenger å ha 8 elektroner i ytterskallet for at skallet skal bli fylt. Vi kan se på et eksempel her. Det ser kanskje litt forvirrende ut, men hydrogen som står på siden her, HHH, er jo da et atom som har grunnstoff nummer 1. Det har et proton og et elektron. For å få fylt opp sitt første skall, som er det første skallet, så trenger hydrogen kun 2 elektroner. Så det trenger ikke å oppfylle noe 8-regel for å bli fornøyd, eller heller ikke for å få edelgassstruktur. Karbon, som står i midten, har oppfylt 8-regelen. Man ser at det går 8 elektroner rundt karbon. Så for karbon så gjelder 8-regelen, men ikke for hydrogen. Så vær oppmerksom på at 8-regelen er en forenkling. Det finnes stoffer som ikke følger den helt. Og det gjelder de stoffene som ligger nært helium. Hydrogen, en av dem, her. Og de andre er litium og beryllium, som også ligger nært helium. Og til dels også de to stoffene her, bor og karbon. De kan være ute etter å få 2 elektroner i ytterskallet sitt, ikke 8. Så 8-regelen har unntak. Og grunnen til at atomene er ute etter å få et fylt ytterskall, altså et edelgassskall, det er fordi de vil være like stabil som de stoffene som kalles for edelgasser,
og det de som står helt til høyre i periodesystemet. De gassene reagerer ikke med andre stoffer, og det det som målet også for de andre grunnstoffene. For å få det til, så må de prøve å få fylt opp ytterskallet sitt. Og for noen så dreier det seg om å få flere elektroner, og for andre så dreier det seg om å få færre elektroner for å få et edelgassskall. I oppgave 9 skulle vi se på noen kjemiske forbindelser, molekyler, og finne ut hvor mange atomer som i forbindelsene. Første oppgaven var H2O, som vann. Det står et lite totall bak hydrogen, og det betyr at vi har to hydrogenatomer. Det står ikke noe tall bak oksygen, så vi har kun ett oksygenatom i det her molekylet. Neste var CO2, karbondioksid. Det har ett karbon og to oksygen. Så fulgte H2SO4, som svovelsyre. Det har to hydrogen, ett svovel og fire oksygen. Under det har vi CuSO4. Det ett kobberatom som står først her, Cu, ett svovelatom og fire oksygenatomer i det her molekylet. Det stoffet kalles for kobbersulfat. Så fulgte CaCO3, som blir kalt for kalsiumkarbonat. Her det ett kalsiumatom, ett karbonatom og tre oksygenatomer. Så følger C6H14, som heksan. Det har seks karbonatomer og 14 hydrogenatomer. Til slutt så formelen C2H5OH, det den kjemiske formelen til etanol, altså vanlig sprit som man kan drikke i Norge fra man 18 år gammel. I det det to karbonatomer, seks hydrogenatomer og ett oksygenatom. I oppgave 10 skulle vi beskrive de tre typene binding som vi har i kjemi. Og de tre typene jo metallbinding, som vi ser her. Atomkjernene flyter i en elektronsjø. Det kan forklare de kjemiske og en del fysiske egenskaper til metaller. De leder strøm godt, og de leder varme godt. Den andre typen binding kalles ionebinding. Et metall har slått seg sammen med et ikke-metall. Metallet har gitt fra seg elektroner til ikke-metallet. Da metallet blitt til et positivt ion, og ikke-metallet blir til et negativt ion. Og fordi den ene delen av stoffet her positiv pluss, og den andre negativ minus, så trekkes de to mot hverandre. Og den bindingen kalles for ionebindingen. Den tredje hovedtypen binding elektronparbindingen. Her deler atomene på elektroner. Eksempelet som tatt med her at to hydrogenatomer slår seg sammen. Hvert hydrogenatom har et elektron i sitt ytterste skall, men begge skulle helst ha to. Så hvis de to slår seg sammen og deler på et elektronpar, vil de to elektronene surre rundt begge atomkjernene. Det har da oppstått en elektronparbinding som oppstår på grunn av at de to atomene deler på elektroner. Det da de tre typene binding som finnes i kjemi. Ionebindingen fører til dannelse av salter. Hvert natrium pluss ion omgis av Cl minus ioner og omvendt. Her gir det opphav til en krystall der hvert natrium ion som det fiolette på bildet her, omgir seg med 6 kloridioner, og hvert kloridion omgir seg med 6 natriumioner. Vanlig salt kan løses opp i vann, og hvis du lar glasset stå og lar vannet fordampe, så kan du få dannet store saltkrystaller, sånn som du ser på bildet her.
Fast salt leder ikke strøm. Men hvis du løser et salt opp i vann, så går det i løsning som kan lede strøm. Og vi skal se litt på hva som skjer når du løser salt opp i vann her nede. Du har litt salt i vann og rører rundt. Og det som da skjer, det at saltkrystallen, som vi ser her igjen, består av Na pluss og Cl minus. Den begynner å løse seg opp, og det skjer ved at vann, som er polart molekyl, H2O, det henter ut ett og ett ion fra saltkrystallen. Vann har en positiv side, som består av hydrogen, og en negativ side, som består av oksygen. Og den positive siden av vannmolekylet omgir kloridionene. Den negative omgir natriumionene og henter da ut en og en av ionene fra krystallen. Etter hvert så vil alt saltet være løst opp i vannet, og det ser ut som saltet er blitt borte. Men hvis du smaker på løsninga, så vil du merke at det fortsatt smaker salt. Den løsninga du da har fått, den leder strøm, og det skjer fordi det er ioner i løsninga. Så vannløsninger med ioner i, de leder strøm. Mens fast salt leder ikke strøm, for da sitter ionene fast i et gitter, og elektronene kan ikke bevege seg. Noen salter løser seg ikke så lett opp i vann, og de kalles for tungløselige salter. Og hvis du finner de her i naturen, så blir de ofte kalt for mineraler. Første typen binding er metallbinding, og den har vi i metaller, altså rene metaller. Metaller befinner seg nede til venstre i periodesystemet, og har bare noen få elektroner i ytterskallet. 1-3 stykk. To eksempler. Første, natrium, som har kun ett elektron i ytterskallet. Typisk metall. Denne typen metall kalles alkalimetall. Aluminium. Et annet metall har 3 elektroner i ytterskallet. Så i et metall så vil elektronene flyte rundt atomkjernene og binde atomene sammen. Og denne bindinga kalles for metallbinding. Vi sier at atomkjernene i metallene flyter i en elektronsjø, og det har vi et bilde av her. Vi ser at atomkjernene, som er pluss, ligger inntil hverandre her i et hardt, robust, fast mønster, mens elektronene flyter rundt. Og det er det som gjør at metallene har de egenskapene som de har. Den andre typen binding vi har, kalles ionebinding. Den bindingen har vi mellom metaller og ikke-metaller. Metaller binder seg ofte sammen med ikke-metaller ved å bruke ionebinding. Metallene, som du husker, har bare noen få elektroner i ytterskallet sitt, og hvis de gir bort de elektronene, så kan de få oppfylt 8-regelen. De kan få et fullt ytterskall ved å gi vekk elektronene sine. Mens ikke-metallene, som har mange elektroner i ytterskallet sitt, er ute etter å få fylt det opp, og det kan de gjøre ved å ta imot de elektronene som metallene gir fra seg. Så elektronene blir overtatt av ikke-metallet, som blir et negativt ion, mens metallet blir et positivt ion. Som du ser her nede, notert nede der. Metallet blir et positivt ion i den samme prosessen. Eksempel her, natrium og klor. Natrium har bare ett elektron i ytterskallet og gir det villig vekk fra seg til klor, som har 7 elektroner i ytterskallet og vil ha 8. Det som skjer da, det er at natrium blir til et positivt ion, og klor blir til et negativt ion. Og de to ionene, Na pluss og Cl minus, slår seg sammen på grunn av at den ene pluss og den andre minus trekkes mot hverandre. Det oppstår en sterk binding som kalles for ionebindinga. Og ionebindinga, den har du da mellom metaller og ikke-metaller, der metallene gir fra seg elektronene,
og ikke-metallene tar dem til seg. Den tredje hovedtypen binding er elektronparbinding, og den finner man som regel mellom ikke-metaller. Så hvis vi har to atomer, eller flere atomer, som er ikke-metaller, så vil det som regel oppstå en elektronparbinding. Det enkleste eksempelet er når hydrogen reagerer med seg selv. Hydrogen har et proton og et elektron som surrer rundt kjernen. Når to sånne slår seg sammen, så får man et hydrogenmolekyl, der bærakjernene deler på et elektronpar, sånn at elektronene surrer rundt begge atomkjernene. Det oppstår da en sterk binding på grunn av at elektronene surrer rundt begge, og den bindingen kalles elektronparbinding. Men elektronparbindinger trenger ikke bare å være en binding der det brukes ett elektronpar. Det kan også brukes to eller tre elektronpar for å få til bindingen. Og et eksempel på det, at du bruker to elektronpar, har du når to oksygenatomer slår seg sammen og blir til et oksygenmolekyl. Oksygen, som har atom nummer 8, har hatt to elektroner i første skall og seks elektroner i andre skall. For å få fylt opp det andre skallet, så må oksygen ha åtte elektroner, og på en eller annen måte da, så må det da få to elektroner til. Her ser du to oksygenatomer som skal til å slå seg sammen. Her nede har de slått seg sammen, og det har de gjort ved å dele på to elektronpar, altså ikke bare på ett. Hvis man teller i ytterskallet til det atomet som står til venstre her, så vil man finne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elektroner. Og det samme vil gjelde for det andre oksygenatomet her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Altså de fire som står her på grensen mellom de to, det er delte elektroner. To par med elektroner som deles mellom de to atomene. Man får da et molekyl, og den typen binding man får, en elektronparbinding, men den kalles for en dobbeltbinding. Og grunnen til at den kalles for en dobbeltbinding, det er at det brukes to elektronpar i stedet for ett. Så det vi så her oppe på hydrogen, det var da også en elektronparbinding, men den bindingen kalles for en enkeltbinding, for det brukes bare ett elektronpar. Elektronparbindingen oppstår som regel mellom atomer som trekker like mye på elektroner. Og det er grunnen til at den ofte blir kalt for kovalent binding. Fordi vi har atomer som inngår i denne bindingen, som trekker omtrent på, like mye på elektroner. Vi har på en måte en fjerde type binding, som kalles for polar kovalent binding. Og polar her betyr at den ene delen av molekylet trekker mer på elektronene enn den andre gjør. Og kovalent, det betyr jo elektronpar. Så man kan si at det ene atomet i molekylet trekker mer på elektronparet enn det andre atomet gjør. Ja, vi ser et eksempel her med vann. De hvite kulene markerer hydrogendelen. Det er to hydrogenatomer her, og et oksygenatom, det røde. Hvis vi ser da på et av hydrogenatomene som inngår i binding her, så har jo hydrogenatom nummer 1. Derfor har det et proton og et elektron, og hvis det skal få fylt opp ytterskallet sitt, så må det ha to elektroner. Det kan det få ved å dele elektroner med oksygen. Og da har hydrogen fått oppfylt toerregelen sin. Og det samme skjer her oppe på
med det andre hydrogenatomet dele elektronpar med oksygen. Oksygen da, atom nummer 8, har to elektroner i det innerste skallet, og 6 i skall nummer 2. Hvis det deler elektroner med to hydrogenatomer, så kan det få oppfylt 8-regelen sin. Og det er det som har skjedd her. Hvis du ser på det ytterste skallet til oksygen her, så vil du finne 8 elektroner. To par som ikke er delt, og to par som er delt. Og da har oksygenatomet til sammen 8 elektroner rundt seg og oppfylt 8-regelen. Men siden oksygen her trekker mer på elektroner enn hydrogen gjør, så vil oksygendelen av hele molekylet bli negativt, fordi de elektronparene er nærmere oksygen enn de er hydrogen. Og dermed så blir molekylet polart. Det blir minus på oksygensiden, og det blir pluss på hydrogensiden. Så det vi har fått da, det er polar kovalent binding, elektronparbinding, som er polar fordi det ene atomet trekker mer på elektronparene enn det andre atomet gjør. Ja, her ser vi det kan føre til. I vann så har man bindinger mellom molekylene som kalles for hydrogenbinding. Hydrogen kobler seg da sammen med den negative siden på de andre molekylene og lager en svak binding. Den bindingen er ikke kjemisk binding, den er fysisk binding. Den gjør at vannmolekylene holdes fastere sammen enn molekyler i andre stoffer. Blant annet så gjør det her at man må bruke veldig mye varme, få opp høy temperatur for å få vann til å koke og fordampe i forhold til stoffene man kan sammenligne vann med. En annen egenskap er at vann har en overflatehinne, så hvis du legger noe som er lett og tynt opp på vann, så vil det flyte, eller se ut til å flyte opp på vannet, og det kommer også av de her hydrogenbindingene i vannet. Hydrogenbindinger finnes i vann, men det finnes også i en del andre stoff, som består av veldig negative stoffer, elektronegative stoffer, stoffer som trekker mye på elektroner og hydrogen. Denne bindingen kalles for polar kovalent, fordi det er elektronpar som er med i bindingen, altså kovalent, og fordi det ene atomet trekker mer på elektronparene enn det andre atomet gjør. Så da får vi noe som er polart. I oppgave 11 skulle vi sette navn på en del salter. CaBr2 er kalsiumbromid, og jeg har laget en modell av det molekylet her. Et kalsiumatom står i midten, og to bromatomer står på siden. Men begge to er jo ioner, så vi har et kalsium 2 pluss ion i midten, og to Br-ioner på siden. Neste var LiCl. LiCl er litiumklorid, og det består av et Cl-ion og et Li-ion. Så følger Bo, som er beryliumoksid. Her er et beryliumion, Be2+, koblet sammen med et oksidion, O2-, og vi får da et salt som ser sånn ut. Så fulgte Ba2S, som kalles for bariumsulfid. Det er et ion som består av tre ioner,
Ba pluss ionene står nede her, og sulfidionet S2 minus står der oppe. Det siste saltet, den siste ioneforbindelsen vi skulle se på, var ZnCl2, som kalles for zinkklorid. Her står et zinkion i midten, Zn2 pluss, og to kloridioner, Cl minus, står på hver sin side. Ja, i den siste oppgaven skulle vi se på hva som skjer når hydrogen og oksygen reagerer med hverandre, og det blir dannet vann. Reaksjonen kan veldig enkelt skrives opp på denne måten. H pluss O, pil H2O. Pila står for går over til. Hydrogen pluss oksygen går over til vann. Og med modeller og litt finere satt opp, kan det se ut sånn som det her. H pluss O går over til H2O. Som vi ser her, så har vi kun et hydrogenatom og et oksygenatom, som da går over til et vannmolekyl. Når vi ser nærmere på kulene på høyre og venstre side, så finner vi kun ei hvit. Til venstre ei hydrogenkule, mens vi finner to hvite til høyre av hydrogen. Når det gjelder oksygen, så stemmer det her. Vi har ei rød kule til venstre, og ei rød kule også til høyre. Det man pleier å gjøre da, det er å balansere reaksjonsligninga. Målet med å balansere reaksjonsligning er å få like mange atomer av hvert slag på hver sin side av reaksjonspila. Hvis vi stiller opp en balansert ligning, så ser den ut sånn som det her. 2H2 pluss O2 går over til 2H2O. Og det har vi satt opp litt finere her borte. Her ser vi at 2H2 er jo da to hydrogenmolekyler, som bare består av to hvite kuler som er koblet sammen. Altså hydrogenmolekyler. O2 står for ett oksygenmolekyl, som er satt sammen av to oksygenatomer. Og 2H2O står for to vannmolekyler, 2H2O. Som altså to molekyler av vann, og vann består av ett oksygenatom og to hydrogenatomer. Hvis vi nå teller antall hvite kuler på venstre side, så finner vi 1, 2, 3, 4. Og det er det samme som antall hvite kuler på høyre side. 1, 2, 3, 4. Antall røde kuler på venstre side er 2. Og antall røde sider på høyre side er også 2. Så denne reaksjonsligningen er balansert. Det er to ting som mangler når vi ser bare på denne reaksjonsligningen. Det mangler to viktige opplysninger. For det første så vet vi at hydrogen og oksygen er i gassform. Så hvis du ser her nede på den reaksjonsligningen som er her, så ser du 2H2G, og G-en her står for at det er gassform. Pluss O2G, det betyr at oksygen også er i gassform. Og på andre siden så står det da 2H2OL, liquid, det vil si at vannet er i flytende form. Det er den ene tingen som man kanskje også trenger å vite. En annen ting man må vite er jo at reaksjonen frigir veldig mye energi. Man hører et pop, og reagensrøret som man vanligvis utfører det her i, det blir varmt. Så på høyre side her, så har jeg da skrevet pluss energi. Det viser at det blir frigitt energi i reaksjonen. En annen viktig opplysning er jo at for å få de to gassene til å reagere i det her knallgassforsøket, så må de jo tenne fyr på gassblandingen. Og det er markert over reaksjonspila her med en liten trekant.
det er en flammetrekant. Den viser at man må tilføre varme i form av ild for å få det her til å skje. Så den beste reaksjonsligningen av de tre her er den som står her nede. Den er kanskje litt i overmål avansert for dere i 9. klasse. Det holder med balansering av reaksjonsligningen for dere. Så det viktigste er å se på den reaksjonsligningen som står her. Til slutt litt om hvordan man fremstiller og påviser hydrogengass. Det skjer i såkalte knallgassforsøk. Man kan lage hydrogen ved å la sinkbiter reagere med saltsyre. Det kan du se på bildet her. Saltsyre må være ganske sterk og konsentrert, og sinkbitene bør ikke ha et sånn glatt belegg. Da vil sinken gi fra seg to elektroner og gå over til ZM2+. Og de to elektronene blir gitt til H+-ionene som finnes i saltsyre. H+-ionene blir da til H-atomer, og to H-atomer slår seg sammen til et H2-molekyl. Og H2 er det samme som hydrogengass. Den gassen vil da boble opp av løsningen, som du også ser på bildet her. Hydrogengassen som kommer opp kan samles opp i et annet reagensrør. Og når man snur det litt på skrå, 45 grader, kan man tenne fyr på det her. Fordi da har hydrogenet i det reagensrøret blander seg med oksygen fra lufta. Når man da tenner fyr, så hører man et puff. Reagensrøret blir varmt, og man kan se vanndråper nederst i reagensrøret. Det kan du se på videoen som er lagt ved det her lysbildet.